Da har vi kommet dit igjen at vi skal, la oss si at pasienten nå puster en 4-5 ganger i minuttet, og vi må til med å støtteventilere. Sørg for at du har alt utstyret klart. Du må ha kapnograf. Den må være påkoblet baggen. Du må ha en bag som er tilpasset da, voksne eller barn. Du kommer til å ta på hvem du skal gi det til. Og oksygen. Nå har jeg klart å fjerne denne oksygenslangen for denne settingen her, for det blir så fantastisk mye ledninger. Glem nå ikke at du har pocketmasken i akuttsekken eller hvor enn den er. Og den er ofte veldig enkel og veldig tilgjengelig å bruke. Men vi går igjen nå maske-bag-ventilering. Ofte så kan man oppleve at man får lekkasje på grunn av både feil maskestørrelse eller noen andre feilkilder. Du måler maskestørrelsen ved å legge masken på oversiden av neseryggen og på undersiden av leppen og over haken. Når du skal holde masken, så bruker du et såkalt C-grep. Og et tips er at du holder masken så godt inntil denne ringen som du har overhodet mulig. Da vil du få et mye bedre trykk ned mot masken, og samtidig kan du justere på en mye bedre måte. Du ekstenderer hodet bakover, legger hendene godt under haka, og så må du legge det på den harde delen av haka, ikke på undersiden, på bløtdelsiden, men på den harde delen. I tillegg så legger du lillefingeren din bak kjevebeinet og ekstenderer godt bakover. Nå kan du begynne å prøve å ventilere. Får du luft i pasienten nå, så er det viktig at du fortsetter i den stilling du har. Husk det hvis pasienten har egen respirasjon, og kanskje mellom 5 og 6 i minuttet, så jobb med pasienten, ikke mot. Dersom du begynner å presse luft inn i det pasienten puster ut, så vil du få mesteparten av luften din rett ned i magen. Og det er noe du selvfølgelig ikke ønsker. Så jobb med pasienten og gi heller en ventilasjonsstøtte på de pausene pasienten ikke puster. Nå har jeg valgt riktig maskestørrelse, men jeg føler fortsatt at det lekker litt av maska. Da kan du prøve litt forskjellige måter. Du kan prøve å endre litt på maskestørrelsen, for eksempel, eller du kan bytte maske. En annen ting du kan gjøre er å få tak i en kollega, for eksempel en anestesilege, som kan hjelpe deg litt, som Fredrik her. Da ønsker jeg å holde et såkalt tohåndsgrep med armene mine oppe på maska og tar et godt kjevetak. Nå klarer vi å få luft i pasienten uten maskelekkasje. Prøv å ventilere pasienten i normal frekvens, mellom 10 til 12 i minuttet. Ikke stå og hyperventilere pasienten, noe som ofte kan skje i stressa situasjoner, men prøv å ro ned og normalventilere pasienten. Du skal tegne på at du har fått nok luft ned i den brystkassa. Det er rett og slett at brystkassa hever seg. Baggen her, den rommer 1,5 liter med luft. Hvis jeg skviser sammen alt sammen av dette her, så vil mesteparten av lufta, så når brystet er fullt, så vil jo resten gå rett ned i magen, og det er jo ikke noe vi ønsker. Så prøv å ventilere ca. 1/3 av den baggen, det er mellom 500 og 600 milliliter. Det kommer litt an på størrelse på pasienten selvfølgelig, men prøv å ventilere, og indikasjonen på at han har fått nok luft inn i brystet, det er når brystkassa hever seg.